Ok, Roman, da er akkurat ferdig her mot Kongsvinger, og du er tilbake i manesjen igjen. Er det godt å spille igjen? Det er veldig godt å spille igjen, og trenger bare flere kamper i beina. Og det har vært en lang sesong for andre, og for min del så har det vært mer at jeg må prøve å komme meg tilbake igjen. Og jeg har vært mye inne der og trent alternativt, men nå er det deilig å komme tilbake igjen. For du fikk jo en lei kneskade her i kvaliken i fjor, rett før jul, og så har det vel vært et langt år for din del, som du sier? Ja, det har vært et ganske langt år for min del. Det har vært mye at jeg må se på gutta trene, og jeg også har trent veldig mye alternativt, som sagt. Det har vært kjedelige økter, men faen, det smaker enda bedre å komme tilbake nå på banen igjen. Dagens oppgjør mot Kongsvinger, det ble en tøff affære. Det ble tøft. Det ble litt for tøft. Det er bare at vi gjør mer slurv enn dem, og de stikker av med seieren da. Men vi har mye bra spill, og så har vi god tid neste år også til å jobbe med de små feilene vi gjør, og forhåpentligvis gjør det enda bedre neste år. Din egen kropp og form da? Føler du at du er i rute der du skal være? Du bare trenger mer matching, eller? Trenger litt mer tid. Trenger mer kamptrening og litt harde økter. Det er litt annerledes når man kommer midt i sesongen og det er 2-3 kamper i uka og kanskje ikke like mange harde økter og sånn. Så blir det mye at jeg må gjøre ting på egen del og alt det der. Men kamper er det jeg trenger, og vi har god tid neste år. En kamp igjen nå. Så får vi se neste år. Høres ut som vinteren skal brukes godt? Vinteren skal brukes godt, det er det jeg trenger. Komme meg i form igjen. Så det skal man se da, så bruke godt. Vi gleder oss, Roman. Det ser jo i hvert fall lovende ut så langt, så det er bare å fortsette i samme spor. Takk. Ok, hei.